skal ikke det fungere god helse. Og det tror jeg på. Hvis et masseundersøkelse hadde folk blitt spurt om, hva vil du ha mer av på jobb? Og alle vil ha mer penger, det ikke mye bomba i det hele tatt. Men det ikke nummer én. Det ikke det som står øverst på ønskelister. Øverst står faktisk det følelsen av å bli sett, føle seg viktige og få gode tilbakemeldinger. Og så må vi tåle et lite spark i ræva av og til også, men mest av alt at vi vektlegger det positive for å komme oss enda litt videre. Som en menneske vil ha mer enn sex og penger, det er ros og anerkjennelse. Altså det er sånn, det betyr så ekstremt mye for oss, og det må man faktisk ta hensyn til da. Så det var en som kom til meg og så sa at det han aller helst ville ha, det var faktisk ros og anerkjennelse etter sex. Og svært få har tatt innover seg egentlig hvor vanvittig krevende det er å jobbe med sosiale medier hvis du skal nå ut hver bidige dag med relevante budskap til det som er kunder, eller det du ønsker skal være kunder. Så kort oppsummering, økende bruk av sosiale medier til å konsumere nyheter. Ja, 62% i dag innrømmer allerede at nyhetene finner de på Facebook. Problemet for disse mediene da er at veldig mange husker ikke engang hvilke nyhetsmedier de faktisk da leste fra. De bare husker at det var på Facebook. Så vil antageligvis også da brukeren eller kunden finne fram til det når han eller hun googler. Sant? Da er vi ganske tydelige når vi googler. Så innflytelsesrike bloggere skal vi ikke le og undervurdere, selv om noen av de har kanskje blitt en smule, smule kommersielle. 50 pluss minus aviser i Norge, for dette er liksom 5 millioner mennesker. Det eneste grunnen til at vi har så mange aviser, det er for at vi har vært så dumme så alt for lenge med å putte så mye penger i disse papirblekkene, i håp om at det skulle fungere. Til tross for at VG har gått fra 400 000 i opplag for 12 år siden, og er ned på under 100 000 nå, så er fortsatt da 60% av inntektene til VG på papiraviser.